40 ganger 12. Skal regne repetisjoner. Nydelig. Fortsatt med det. Fem, kom igjen. Bra stek. Halvveis, kom igjen. Fokus. Nydelig. Det ser bra ut. Det sterkt. Det kraft. Ni. Tre til. Kom igjen. Ti. Bra. Pass på albuer. Få driv. Ah, sånn skal det se ut. En siste. Kom igjen.